Knut Hamsun var fattiggutten som bare fikk 252 skoledager. Likevel moderniserte han verdenslitteraturen og vant Nobels litteraturpris. Med sine populære bøker om bonden Isak Sellanrå, løytnant Glan og Edvarda, August og Edvard, ble Hamsun den mest folkekjære forfatteren i Norge. Hva du skal med postkasse? Uten posthus? Hvorfor skal det henge postkassa på krambuen i Australien, og ikke her? Når jeg nå svinger meg over til Indien, så kan jeg bare sette Poll Post Office på brevet. Så kommer det like til husveggen. Her er forresten et brev fra Amerika. Til deg, Edvard. I think the only color that Fitz Hamsun is red. Desire. Desire is the keynote of his work. And this is the color of desire. Not love, but desire. Hamsuns personer er uberegnelige. De styres av lidenskap og instinkt, og han oppleves moderne, slik han skildrer motstridende følelser. Jeg har sagt til dere dette, at skal dere klare dere godt i kjærlighetslivet, i forhold til alle disse mennene som vil erobre dere, så må dere pinadø meg lese Knut Hamsun, som skildrer av kjønnskampen mellom mann og kvinne. Jeg elsker deg mer og mer. Til slutt blir du med meg når jeg reiser. Kunne du følge med meg? Ennå så har vi ikke funnet, hva skal vi si, en slags metode eller en ideologi som kan da ramme inn disse merkelige personlighetene til Hamsun. Så jeg tror at Hamsun er den forfatteren som har tiden for seg. Vi har ikke nådd igjen Hamsun. Ibsen er i ferd med å bli avleggs. Så jeg vil sette det så på spissen. Knut Hamsun var som menneske like sammensatt og motsetningsfylt som de personene han skapte. Forlåt, hva er klokka? Vel fire. Vel fire. Ja, men det stemmer. Det stemmer. Han levde ut sine impulser. Og han så ofte på kjærligheten som en skavang. Knut Hamsun var jo et voldsomt sjalu menneske. Han var frygtelig sjalu på sin kone, Marie. Hun var en ret smuk kvinde. Hun var ikke sådan berusende skøn. Men hun var Knut. Og så var der ingen andre, der skulle se hende, eller røre ved hende, eller på nogen måde komme i nærheden af hende. Du har hovedet alle idealerne ihjel. Hovedet har du på alle tænkelige måder. Men værst imod din familie. Hovedet! Marie. Han ble dikterkongen med Nøron som kongsgård. Han var Norges største internasjonale stjerne, dyrka og idolisert. Familien Hamsun ble landets første kjendisfamilie. Yeah, I think his position is very strong. I think you're very lucky to have him. I would put him in the first 20 in all world literature, among the first 20. I was in Kafka's library, so I know. Kafka had Hamsun's books. You know, everybody, you know, how much was Kafka influenced, you know, by Hamsun? I think a great deal. He delineated the modern sensibility in some way, before anybody else. Så kom andre verdenskrig,
og Knut Hamsun ble nazist. Det var et svik. Hvordan kunne Norges største forfatter bli landsforræder? If Hamsun is going to be remembered, it's not because of his life as a person, as a citizen. It's because he was a writer. And I think more emphasis should be made on the study of his writings rather than his political attitudes.